Ja, vi gikk i hvert fall i profit. Og i hvert fall profit. Og jeg tar en til. Å, da fikk vi to. Nice. Da fikk vi ingen. Det liker vi. Park og dise. Jeg skjønner ikke hva du mener. Ok, 750. Ja, den her er ny. Han kom i dag. Faen! Nei! Du brukte 8K på den forrige. Ok, takk. Dette blir siste hvis vi bommer. Det gjorde vi ikke. Ja, dette er deal or no deal. Nå er det 10K, ok? Faen! En siste. Uansett hva han treffer. Det er greit. Da! Ja, vi fikk 20! Det var det jeg skulle ha! Det var det jeg skulle ha! Det var det jeg skulle ha! Ok, hvor mye investerte vi? Hvor mange millioner investerte vi? 13K. Ok, da vet vi hva vi må ha tilbake. Vi har kjøpt verre bonusbeis. Vi har kjøpt verre. Ok, 13K nå. Nå må dere... Nå trenger jeg hjelp fra dere. Det går dritbra. 400 kroner. Heia. Kommer han knekt på første eller 10 på første? Ja da! 10 på første nå. S på andre. Konge på tredje. Kjør! Ingen av delene. Nydelig. Ja, nå er dere gode. Nå er dere gode. Takk for alle good lucks. Ok, det er win i hvert fall. Og alle damene hit da. Nydelig. Kom an. Knekt på tredje. Knekt på tredje. Eller ikke. Det går fint det også. Toten, nei. Skal... Åh, kom an. Svart katt. Nei, så går alle wilds her vekk. Ok, svart katt på første. Svart katt på første. Fiskekage. 13,37. Det er lite. Det er veldig, veldig lite. Kjør da. Få det bort. Kom an, king. King, ja. Jorå. Hvit katt i midten på nummer to. White cat. Nei, det er en blå en. Hook. Ja da, vi går videre. Konge på første. King on the first. You heard it here. Nei, ok, det er win, men ok, få Mufasa på første her nå. Nei, han heter ikke Mufasa tydeligvis. Og Torgrim. Kom han nå, knekt på første. Eller ikke. Ok, kom han. Oi, oi, oi. Ja, det er 1300. Vi tar. Kom an, blå tiger på første. Ikke deadspin så jævlig da. Ikke noe deadspin nå da. Skjer det. Oi. Something is fishy. Kom an, tiger på første. S på første. Vi går for tiger. Ja da. Og så, nå må vi bare hitte. Kom an, gul Johnny. Gul Baloo. Gul Baloo på første. Han der. Ok, vi tar det også. Vi tar alt akkurat nå. Ja! Vi fikk Farmery! Boom, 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 boom! Hva sa du, bosesuppe? Hva du sier? Riba, 5 nye spins! Oh, hello! Hero! Kom an! Kjør! Kjør da, fisken! Oh, kom an! Få Johnny Stankelbein på første nå. Johnny Stankelbein på første. Han med manken. Eller han uten manken. Det funker det, ja. Kom an! Kom an! Gi oss ett eller annet win nå. Vi er snart money back. Ok. Oi. Ja. Snart money back. Kom an. Johnny. Ja, ok. Stankelbein på første nå. Et av stankelbeinene. Ja da, den ja. Og så Johnny stankelbein. Kom an. Nå er det profit. Alt nå er profit. Ja! Nei, jeg trodde det var riktig. Faen. Kom an. 24x har vi nå. Ok. Det var ikke det symbolet vi skulle ha. Kom an.
Det er blå turbokåret på tredje. Faen. Kom igjen. Vi har fem spins igjen. Ok, der ja. Den er fin. Kom an. Oi, han er lilla Kim Jong-un der på første. Det var ikke helt han. Ok, kom an, få tiger. Oi, nei. Vi skulle ha connectet all the way da. Kom an, få han der blå trompeten. Neida. Kom an. Buffalo! Buffalo! Tiger på første allerede. Ok, ok. Hosta man, Nattvig, Nattvig. Altså, hosta man, Nattvig, Nattvig. Konge! Neida. Kom an, kjær! Johnny Firfirsle der nå. Kom an. Johnny Firfirsle på tredje. Kom an. I believe in you. Neida. Ok, men dette er... Kjør da, Nasser. Jarrå! Den jobba jeg inn. Den jobba jeg inn, faktisk. Den jobba jeg faktisk inn. Jeg er sliten. Slotten er sliten. Deilig, da! 91.234! Pjom, pjom, pjom! Let go! Det er points, da. Ok, da. Det er points.